Hej, jeg heter Eistein og flåtryktarleier til Atlantic Airways. Dette innebærer at jeg har arbeidet av en tryktarskipan som fevner alt fellet. Starvet som flåtryktarleier et lovakrav og jeg avhefter av ødlån øron deltone fellan. Eisene viser beinleis til stjåran og dette vidt til at trykja at det ikke motstridende avhåmal og kunne avverska tryktene. Tryktarskipanen fevner en frabående skipan her det avlagt hver en einstøkken av frabåa, hendingar og fravik. Eisne det lovakrav hver hendingar skulle frabåas beinleis til loppførslemiddelega. Skipanen fevner eisne en innanhuses frabående skilto her det avlagt hver en einstøkken av frabåa møvelige vantar. Og i hesson sambandet det i hver en einstøkken føre eisne møveligt å være dolnevnder. Hetta fyrir å verja frabåar. Døme en hending kan være at flåfærre rækar en fugl. Ta mannagongten at flåskibaren frabåar hendingene, og skal flåfærren så ettryggjast av okkara flåteknikaren for å trygga at alt 100% i leie og neste frafær. Der så nevnt og svart og kassaner en tøyande parster av trygtarskipanen. Den ene kassen innehelder alt samskifte i middelen flåmanningene, og eisende samskifte i middelen flåmanning og tårn eller æra støyer av land. Hin kassen skrasetter alt data oppa sjåa flyggvinsene. Dette data verer så greina for å trykja at flåfærger er innanfor tar karmar som avsetter av framleiere, myndelega eller okkon som flåfella. Starsfolk og jeg har oppgaver å gjøre knyttar at flyggvinsene kom under en etterlitskipan her frabåa alkoholkanningar jaunan var gjørda. Hetta eisne ein av min oppgaven sammen med trygtartøymen. Det tøytningarmesta vi min arbeid at trykja at ikke ivamal vi tryktene av neste frafær.